Det var en gang en skummel IT-mann som ikke kunne løse en syntaksfeil. Problemet var at det kom kvitterlyter ut av maskinen når han prøvde å kompilere programmet. Han spammet hele IT-skolen med mail hvor det sto at den som kunne løse erroren skulle få gratis mat i kantina og halve nettverket. Det var da den smarte Espen Itland bestemte seg for å prøve lykken. På vei til skolen, og etter å ha gått langt og lenge og lenger enn langt, fikk han plutselig øye på en bok. Kreativ som han var, bestemte han seg for å plukke opp boka i tilfelle den kunne være til hjelp. Senere fikk han øye på en høy og kjekk mann som hang fast i et tre. Snille Espen Itland klarte ikke å overse stakkaren og prøvde å hjelpe han. Som takk for hjelpen ble Eivind med på turen. Plutselig måtte han kjempe seg forbi et mylder av skremmende monster. Rett som det var, snublet han plutselig i en bok til. Han bestemte seg for å plukke den opp, så ingen andre skulle snuble i den. Omsider banket Espen IT-ladden på døra til IT-mannen. For å finne en løsning på problemet tilkalte han sin kreative medhjelper Eivind. Det ser at det var en Blue Jay i systemet!